Gott nutjar, önskar vi det javna flosjen til alla føringar, ute og heima, av Skjekve og av landet. Førjar veksa, ongandig hava så nekve føringar valgt førjar som nu, og boskapen eisne i vøkstre. Vi i javna flosjen, vi skulle tryggja at öll koma vi. Vi hava longo avrika nekve 2016, og halda fram vi hesson i 2018. Ta vera da pensjonsvidskiftene og at tryggja 4 pensjonisten 1000 kroner meira om månaden og eisne folkepensjonisten. Så til leiklodren til januarfløysen 2018 er syrkja 4 at ødt kommer vi, så godt nutjar, vi kan glede oss til et avbjørende 2018. Takk for det. Ja, 2016, det var altså året hver vi. Ja, vi fikk avvikla fiskevinnene, nøyskipene av oppskottet, som tok sånne tog, vilsene av Ginje Høvar. Onker ting som har vært mer tropelt, det var 16 år knallert kørekorting. Det var nesten ikke løyve, men det var omedelig tropelt å få gang da. Men det har så lukkast vi tok på strøy, og vi ble vi, så har det lukkast og nå det begynte å komme ut til kullskolen så spærlig. Och 2016 var eisen i året her, og vi klarer å få lesterstol til öll som under hakre utbygging i 12 måneder. Det gjør vi så inn i 2018, det som 4 ligger, så gledes vi om at samgången har sett 200 millioner av til bosteder til akkurat veikaste samfunnsborgere, og særlig her i Storstrømme, her vi får under en renovering av Øyregere. Og i 2018 så gleder jeg meg til at søtja at listafolkaløden for at være sett i versk. Og ikke minst at bytja et nytt Badenheim, og samboiden som i ring konstant her i Storstrømme til for å få her er byggt nytt, og det er veist omvalgt for disse pengene. Og ikke minst at vi skulle hava stjøtnarskipene oppskottet, som nå kommer til fyrre bakkastotje. Vi begynner langt nå i Ærevik og januarmanna, og så vil vi sett fyrre. Jeg halte at åren, flere måneder er ferdig av kommande året, så skal alt som eier oljetonner være rådde vekk, og folk skulle få at måneder lettere det som bygger vi utdørs. Det er alltid eier av en fartrett. Eisen har jo nevnt til 1200 folk som kommer æres derfra enn i Nordlondon, som bygger vi før noen nytte borgere her. Vi må sørge for at de får en god velkommen, og ta seg integrasjonsarbeid skal gjøres. Vi skulle legge større dette integrasjonsarbeidet. Så vi tog færre vi gav om treste inn i 2018 og markere oss, og vi kunne si at de skulle være trygg ved januarflokken, og januarflokkeren for at innskje øtland landsmål nokkara et godt nødgjør. Godt nødgjør, altså. Godt nødgjør. Godt nødgjør, og vånande kunne vi gå en samstarv komma i sti bojer alene.